Skuespiller Agnes Kittelsen opplever for tiden suksess på alle arenaer. I disse dager er hun å se som hovedrolleinnehaver i de nye reklamefilmene for spillnettstedet Maria.com, som nå skal sendes på TV. Opptakene til reklamefilmene ble gjort i majestetiske omgivelser på et slott i Italia. Like no other. Oh, Alfie, will I ever get my chance? Go and see Miss Megafortune. When a woman is in doubt, I tell her to go for hearts. Always go for hearts. Bingo! Indeed, I am a player. Quite a good one, actually. My lady? I heard she used to play elsewhere. What a fool. Friendship. Excitement. Passion. For luck. Log on to maria.com. The game is on. Spenningen fortsetter på maria.com. Agnes føler seg privilegiert som har fått lov til å jobbe med det hun liker aller best. Vi har vært heldige som har fått lov til å delta på veldig fine prosjekter, profilerte prosjekter med mye flinke folk, både foran og bak kamera. Og så en del av jobben min er jo å velge de historiene og de prosjektene jeg selv har tro på og føler kommer til å være, eller som er historier jeg har lyst til å være med og fortelle da. Ofte så er det jo mange års arbeid som ligger bak, og så plutselig løper en høst så lanseres alt samtidig, og da kan det se ut som om man ikke har gjort annet enn å jobbe, eller at man plutselig er med i alt som finnes, men det er viktig å huske at det er resultatet av denne høsten her, for eksempel i over nesten 2,5 års arbeid. Har Agnes Kittelsen problemer med å beholde bakkekontakten med så mye suksess? Jeg er den samme Agnes Kittelsen. Jeg blir bare litt eldre. Slik forklarer hun hvorfor hun takket ja til å spille i en reklamefilm for Maria.com. Altså, jeg kjente jo regissøren, Andrea, fra før. Jeg jobbet med henne på to tidligere filmer, på Max Manus og på Kon-Tiki. Ja, så når jeg så ideen som alle disse flinke menneskene med Andrea i spissen da hadde for den reklamefilmen for Maria.com, så tenkte jeg at det er noe jeg har lyst til å være med på. Skaperne av reklamefilmene til Maria.com har blant annet hentet inspirasjon fra den engelske suksessserien Downton Abbey. Hva er Agnes Kittelsens forhold til den serien og den tidsepoken? Nei, det var veldig flott, fantastisk fine kostymer. Jeg synes Downton Abbey er en fantastisk fin serie. Jeg elsker å se serier hvor det er satt så mye omtanke og kjærlighet og ressurser inn i detaljer. De minste detaljer er liksom virkelig tatt vare på, og det er virkelig godt TV-drama. Det er kvalitetshåndverk, og da er det alltid veldig gøy å se på det. Det er jo noe med den tidsepoken som var veldig for seg gjort. Man la masse omsorg i detaljene, og her på innspillingen så hadde vi en fantastisk kostymør som la vel så mye i detaljene som jeg tror de har gjort på Downton Abbey. Og det syns. Så jeg syns det var, og så er det en blanding av å være en stilepoke, men den er ikke slavisk, så du får innspillet alt annet, alt fra Marie Antoinette til 20-tallet, 30-tallet, og det synes jeg var veldig fint. Agnes Kittelsen ble nylig kåret til Norges best kledde kvinne av Jan Thomas i ukebladet Se og Hør. Hva betyr en slik pris? Det er selvfølgelig hyggelig med en sånn utnevnelse, men for meg rent privat så betyr ikke det så mye. Hva gjør Agnes Kittelsen når hun ikke jobber? Når jeg ikke jobber, så går jeg mye tur, så går jeg mye ski, så leser jeg mye, så sover jeg litt, og så spiser jeg.